Du har kanskje hørt om lootboxes. I hovedsak er en lootbox en pakke du kjøper som du ikke helt vet innholdet av. En slags mysterieboks. I noen spill kan du forbedre spilleren din med slike bokser, som i FIFA-spillene. Der noen bokser inneholder veldig gode fotballspillere. Problemet er at du ikke vet hvilken spiller du får. Er du heldig, får du en veldig god spiller, men sjansen er høyere for at du får en spiller som ikke er så god. I Counter-Strike fungerer boksen på samme måte. Men erfaringer fra spillere som har kjøpt slike bokser, viste at det er 2-4 gode våpen av 10.000 bokser. Dette kalles pay to win, betale for å vinne. Flere spill er gratis, så måten selskapet tjener penger på, er at noen kjøper disse mysterieboksene. Clash Royale, en app på telefonen, er et eksempel på et slikt spill. Når du kjøper Pass Royale, blir premiene bedre, men du må fremdeles spille for å vinne dem. Du kan også kjøpe kister der du vet omtrent hva du får. I Fortnite heter boksen Battle Pass. Da får du klær, skins og danser, så det blir litt kulere, men du blir ikke flinkere. Fordi det er ofte slike lootboxer som gjør at spillselskapene tjener penger, kan du være sikker på at du sjelden blir vinneren i det lange løp. Ny britisk forskning viser at 93% av alle barn spiller videospill. 40% av disse kjøper mysterieboxer, men 5% av spillerne kjøper halvparten av alle mysterieboxene. Unge menn er den typiske målgruppen. Jo yngre og jo lavere utdanning, jo større sjanse for at det blir overdrevent bruk. Og dessverre er den typiske kjøper ofte en som ikke har penger, slik flere ender opp med lån for å få råd til det. Forskningsrapporten konkluderer med at disse mysterieboksene fungerer på samme måte som pengespill, og kan derfor være like avhengighetsskapende. Japan, Belgia og Nederland er noen av landene som har forbudt slike mysteriebokser. Så hva kan du gjøre for å forhindre at barna dine blir avhengig? Følg med på barnas spill, og pass på at de ikke kjøper mysteriebokser uten at du vet det. Hvis dere kjøper én gang, pass på at kredittkortet ditt ikke er lagret i spillet. Snakk med barna om at spill bare er underholdning, og at sjansen for at du får de beste tingene er liten. Snakk om at du ikke går glipp av noe. Mange barn lider av FOMO, som er Fear of Missing Out. Nye spill med mysteriebokser